Neden? Are day? Har ikke sett deg på en stund nå. Ja, ja. Men nå skal jeg fortelle en aldri så liten historie. Og det hele startet en tidlig morgen i 1945. Ja, her ser dere Kristoffer. Han har jobbet i 3 timer alt. Men nå må han skynde seg hjem til bestemor. Det er jo bare 10 minutter til skolen begynner. Dette er Jack. Han er 14 år. Han ligger fortsatt og sover, selv om det er 1 time siden skolen startet. Nå må han virkelig skynde seg. Nå har Kristoffer endelig kommet seg til skolen etter alt arbeidet. Siden han har glemt bibelverset i dag, gruer han seg noe ekstra mye til straffen. Mens Jack er sen som vanlig, og med Facebook på skolen får han ikke gjort noe særlig, men det driter han i. Nå har Kristoffer endelig kommet hjem fra en lang dag på skolen. Nå gjør han lekser. Men når klokka blir 7 begynner det å bli sent. Han skal jo tidlig opp i morgen. Når Jack kommer hjem fra skolen, setter han seg på rommet som vanlig. Facebook er inn, og han får akkurat gjort ferdig leksene sine, før han omsider sovner like etter midnatt. Ja, her har du sett livet til 2 gutter fra 2 helt forskjellige familier og 2 ulike verdener. Vi har funnet forskjeller fra da til nå. Noen er bra, og andre mindre bra. Ja, bevare meg vel. Man kan jo ikke sitte på computeren hele dagen. Men, nå er det på tide å dra hjem. Så snipp, snapp, snute. Så var eventyret